Første isberg. Veldig stas. Det er rett utenfor Battle Harbour på Labrador-siden. Det er stas. Det er faktisk enda et som ligger litt lenger ut her. Og faktisk et enda lenger ut. Så 3 stykk. Nei, 4 også. Arctic, ass. Exciting. Nå har vi nye bunnpunkt på gradestokken. 4 grader i dag. Vi har isberg rundt oss. Og vi er godt påkledd. God varm. Martin sier han sitter svette. Double down. Matcher dere på? Ja. Nice. Og nå nærmer vi oss Battle Harbour. Eller, ikke langt ifra i alle fall. Ja. Da er vi St. Charles Harbour. Ligger rett sør for Battle Harbour i Labrador. Det er ganske herlig. Jeg tror ikke det er noen som har hatt gudstjeneste her på ganske lang tid. I et ellers forlatt område oppdaget vi plutselig et hus som så ut til å være bebodd. Vi tok turen innom for å si hei og ble invitert inn på Kaffe Aros. Han fortalte at han og kona hadde tilbrakt mange somre i huset, men det her var første gang han var alene da kona hadde gått bort året før. Så han fortalte oss at her var det absolutt bjørn på vinteren, altså ikke nå. Den hadde vist slått ned dørene, i alle fall i Battle Harbour, men også her. Så nå hadde han fikset en dør i går, og så skulle han fikse en annen i dag. Ja, hadde vært inne på vinteren også for å lukke det midlertidig, for han var redd for andre dyr skulle komme inn. Så han hadde rifla stående ved døra her, men isbjørnen har gått nordover nå da, så jeg tror vi er ganske safe på den. Men spennende med isbjørnland. På vei til St. Louis for å følge
se. Det blir ikke bedre enn dette. Nå var det bra. Det jo liksom en av de siste nå før. Selvi rett nord. Og så skal vi etter hvert over mot Grønland. Men først inn i fjordene. Bet på korv. Den var litt liten, ja. Bajs här. Oj. Okej, ska vi köra den här som björnmat? Hänga upp den på en tripod. Ja, Ehm, funker det? Her er det så mye mygg at vi kan ikke stå stille. Inn i øreganger og overalt. I dag er det 28. juni, og vi er fortsatt i Labrador. Og i morgen så har vi planer om å gå over til Grønland. Ja, nå har vi ventet, eller egentlig ikke ventet så mye, vi har bare beveget oss oppover Labrador, og nå er det et værvindu som vi og noen andre båter skal gå over. Så forventer å få litt vind i starten, og så veldig mye motor, så det blir, hvis værmeldingen stemmer, så blir det mer spennende når dieselen holder enn når det blir mye vind. Men det får vi se. Ja, dessverre meldt veldig lite vind, men samtidig så er det veldig ustabilt vær i Labradorsjøen, og ja, som Jarle sa, at det er så mange som skal, eller flere andre båter som skal gå over i morgen, så da tenker vi at vi bare slenger oss på å kjøre den trygge veien, Ja. eller så trygt som mulig, og så får vi heller bare ta litt motor. Men ja, vi er i hvert fall veldig klar for å komme oss over. Veldig fornøyd med Labrador og Newfoundland og alt. Det har vært veldig bra. Canada har vært bra. Ja, det har vært råbra. Var litt i tvil om vi egentlig skulle bruke litt lengre tid her i Labrador. Men ja, etter mye frem og tilbake så har vi bestemt oss for å bare kjøre på, komme oss over. Ja. Vi er ganske gira på å komme oss over, og ja, det blir bra det. Ja. Gleder oss. Så driver vi og ser litt etter bjørn her i dag, fordi
ryktene sier at det skal være en del bjørn her. Men vi er litt skuffet, vi har foreløpig ikke sett noen. Så det er litt kjedelig. Og til og med hengt opp fiskehodet inne ved land. Ja, hang med et fiskehode. I håp om at Felicia var inne og hang opp fiskehodet. Håper å få lukt for bjørn. Men ingen bjørn å se. Dessverre.